Ja, orsaka mot Europa. Mål nummer 1, Gjørdes Halvær Frilagafella, ved 15 Salomon. Gratulerer til Lukke. Og så færre Heida. Sedan er det nummer 2, Gjørdes Halvær Frilagafella. Gratulerer til Lukke. Vi tar finnes året Rått og Anne Helene fra Hanna Finnmarkfella Kvinnon. Hjertelig lukk godt noen. Takk for det. Hvordan kjennes det å vinne godt lagt for å steipe? Mega deiligt, ordentlig deiligt. Har det vant hardt til å komme her til? Ja, det har vært reallig hardt. Flere från vikna og ja. Serien var ikke helt den samme som senest. Hva er det brøtt, eller hvor er det brøtt? Det är som vi människor som det finns för domaren som ganska har gjort att det är ny systkapping som vi där var finns ju brött till hela kappingarna så vi kunde få ta upp karakteren och hacka upp här bara. Hur ser så nögt vi Østlig Hesfer? Jag kan inte vara nöjd. En kapping etter i år og TSO FM. Hva er det vunner? Vet? Alltså vi tar alla att vinna FM och komma till VM, sjående. Helt säkert. Vet gott nu. Ja. Og vi mærker fra domaren at Hesfer til å være teknisk ettertekter. Ja, helt säkert. En annen ferien til lukker vi godt noen, steip noen og gå etter i FM. Tack för det.